Ja, da har vi kommet inn, Anders, og det er godt å komme inn i varmen igjen. Ja, veldig godt, veldig godt. Du hadde en fin økt i dag, og du avsluttet med noe fint i forhold til det å være fotballtrener. Hva er det, hvilken egenskap er det man bør ta med seg som barnefotballtrener? Som barnefotballtrener, eller som trener i seg selv, så synes jeg absolutt det å være engasjert. Engasjement, det smitter. Det å skape en kultur der hvor man engasjerer, der hvor man synes det moro. Der hvor fotballen, det å ha tilhørigheten til fotballen, står i fokus. Som trener så må du ha et visst engasjement i forhold til det du driver med. Du må fremstå, både for spillerne og for de rundt, som en engasjert leder. Du må motivere, du må sørge for at de spillerne som er her, de beholdes. De ønsker å gå videre, de ønsker å satse på fotball, de ønsker å få det tilbudet og det sosiale det innebærer. I tillegg så må du være organisert, du må være strukturert, du må kunne ha tid til å planlegge økten din. Du må vite hva du ønsker å gjøre. Du får en mye bedre økt hvis du kan sette opp ting på forhånd. Du kan fremstå mye mer ryddig, du kan gå fra øvelse 1 til øvelse 2 med mye kortere tid, og med mindre dødtid, mer aktivitet for barna dine. I tillegg så må du selvfølgelig også være positiv, altså positiv smil. Du må oppmuntre, du må rose, du må sørge for at spillerne synes dette gøy. De må ha den fantastiske innstillingen at det gøy å gå på fotballtrening, gøy med sosialen, det også gøy å utvikle seg som fotballspiller, og den sosiale kulturen det bringer. Du har jo holdt på med fotball på, så vidt jeg skjønner, på veldig mange plan i mange plasser i verden. Hvor er det du synes, da, hvor har du lært mest, synes du? Oi, det er vanskelig. Det er vanskelig, ja. Jeg tror nok kanskje jeg har lært mest i Vålerenga, faktisk. Oi. Jeg har bare vært der et år nå, men der har jeg veldig mange dedikerte og engasjerte mennesker som jobber med fotball, både fra trenersiden og spillerutviklingssiden, men også oppover og nedover i barnefotball. Mennesker som bruker mye tid, som bruker mye av sine egne ressurser, lidenskap og glede med det de driver med. Og mennesker som bidrar til både ferdighetsutvikling, men også bidrar til å lage et godt sosialt miljø. Har du spilt fotball selv? Jeg har spilt fotball selv. Jeg hadde ikke en lang karriere, jeg måtte legge opp ganske tidlig. Så jeg kommer nok ikke... I Vålerenga? Nei, jeg spilte for Kolbotn. For Kolbotn, ok. Kolbotn gutt. Ok, akkurat. Og den glødende interesse på trening, det å bli trener, det har du hatt fra... Når jeg la opp som fotballspiller, så var det en brennende ønske om å fortsette med fotball. Det var et ønske om å kunne fortsatt bidra med noe. Jeg kunne ikke spille lenger, men jeg kunne fortsatt overføre de kunnskapene og det engasjementet jeg hadde for det. Jeg fikk gode mennesker rundt meg som bidro til å legge plattformen til rette, men også sørge for at det ble moro, det ble interessant. Og så er det egentlig bare baller på seg. Det skaper en ekstremt engasjerende hverdag. Som man bruker mye tid og ressurser på. Du har en engasjert stil, og hvis du i korte tekster sier, fortell hva du har lagt vekt på her for å lære oss trenere her på Nesodden. Hva er det du har lagt vekt på i den økta du har holdt på med i dag? Jeg tror det viktigste vi har fått inn på, det er å gjøre det enkelt. Fotball skal være et enkelt spill, det skal være enkle premisser vi skal spille på. Vi har tatt tak i det fundamentale helt ned i passningsferdigheten til orienterings- og persepsjonsbiten. Vi har satt litt grann i rammer for spillet vårt som gjør det enklere å få fram tydelige spill. Få mer involveringer per spiller. Vi har variert litt mellom spillerelaterte øvelser og litt mer ned i deløvelser der ferdigheten står mer i fokus. Vi har kombinert for å skape et litt større repertoar også. Begrepet differensiering, hvilket forhold har du til det? Differensiering, det står i høyeste grad på alle nivåer, egentlig. Det handler jo størst mulig grad om å finne en flytsone, både i forhold til at du skal få en mestring som er hensiktsmessig for deg selv, men du må også kunne utfordre deg selv opp og ned. Du må finne der hvor du er eneren, du må finne der hvor du er litt utenfor, du må kanskje være toeren i gruppa di. Og som trener må være veldig bevisste på at vi må ta høyde for alle ting. Vi skal ikke bare sette det beste sammen det beste, eller det dårligste sammen det dårligste. Vi skal ikke bare blande det, men det er en sunn ting å få inn alle nivåene. Tredjedelsprinsippet, spiller litt sammen med de du har kommet litt lengre. Spiller litt sammen med de som er på samme nivå som deg. Og spiller litt sammen med de som har kommet litt lengre i prosessen. Og viktigheten da er å kunne balansere det for oss trenerne, og sørge for at de får til enhver til forskjellige utfordringer.